festeskolen i Meyanger, det er jo på mange måter litt sånn hovedpulsåren i den evangelisk-lutherske kirka i Kamerun. Og hvordan kan jeg si noe sånt? Jo, kirka i Kamerun opplever stor kirkevekst. Hva trenger en kirkevekst? Jo, en kirkevekst trenger prester. Og alle prestene som jobber i kirka i Kamerun, de er utdannet på det teologiske instituttet i Meyanger. The first missionary arrives, the Sudan mission, the American missionary, they arrive in 1923. Norwegian missionary society settled in 1925. By the Second World War, and there was an uncertainty, what will be the future? So they say, okay, let us put together a church. But who will lead the church if we all missionaries have to leave? So they have a good idea to create this seminary. The school was created in 1957, but the first class was recruited in 1958. En skole som har cirka 60 studenter. Det har variert litt opp gjennom årene, men det som har vært viktig, det er at man utdanner prester som kjenner konteksten veldig godt. Det er folk som kommer fra menighetene, blir utdannet og reiser tilbake til menighetene. Derfor er det en institusjon som er så å si kirka på pulsen, og det er en institusjon som er enormt viktig for at kirka skal kunne fortsette å utvikle seg og ha en liksom god teologisk tilnærming til en litt sånn krevende hverdag i en afrikansk kontekst. Og det har vært veldig bra med Meyanger. Det har vært lokale lærere som kjenner kulturen, som kjenner folkene, og som kjenner de utfordringene som folk står oppe i da. Mon rêve comme pasteur, c'est permettre à ceux vraiment qui ne connaissent pas le Seigneur, au-delà de cela, de le connaître, parce que je sais que le Seigneur a quelque chose dans ma vie que je pourrais apporter dans son service. Since 1994, this seminary began to train women for pastoral ministries. There's no problem with women now in our church. So I think the future for this church regarding women ministry, that it is a good sign. À l'institution, on a appris que la femme peut exercer dans le ministère et nous avons le soutien vraiment de nos enseignants dans ce sens-là. Mais mon rêve, je veux que l'Église doit comprendre qu'il n'y a pas la différence entre la femme et l'homme sur du côté du travail. We are doing our best to prendre good leaders for the Evangelical Lutheran Church of Cameroon and also for Sisters, churches, liberal countries. Avec l'aide de Dieu, a su transformer la rébellion en douceur, c'est-à-dire pour le servir dans sa moisson. Je crois que l'Institut a apporté un plus, surtout positivement, pour servir aussi les autres. Je crois que c'est ce que je peux dire et merci même à l'Institut d'ailleurs. Dieu nous appelle à servir partout où nous nous trouvons et je crois que là où Dieu va m'envoyer, j'irai. Et la manière même d'abord, comme par exemple, on nous donne l'opportunité de venir prêcher avec des centaines de personnes qui sont là assises. Toi, un enfant comme moi, je parle et beaucoup de personnes m'écoutent. C'est une joie d'abord pour moi.